Da skal vi lage en nanoblokk. Her i Italia. Eiffeltårnet i Paris. Hovedstaden i Frankrike. Skal vi se sånn ut. Ganske komplisert. Så hvis du skal begynne det her, med det her, kan du ikke tisse bitene. Da kan du da. Ja. Ok, nå ser vi at vi skal ha en grønn plate. Underst. Ta i fram en grønn plate. Den skal vi da sette på noen greier. Litt til det her. Den iPaden filmer litt annerledes. Synes jeg. Så. Ja. Da skal vi egentlig bare bygge på. Så ja. Da må jeg jo ha den fire prikker bort fra denne platten. Og det blir der. Fire prikker, ikke sant? Ja. Og så skal jeg følge hele veien da. Jeg kan ikke filme hele tiden. Det blir kjedelig for dere også. Jeg blir sliten i hånda. Da har vi bygget litt mer. Og vi hører litt på musikk. Nei, det slo seg av nå. Da skal vi bare fortsette å bygge litt. På Eiffeltårnet. Det tror jeg trenger en kameradame. Vi kan egentlig bare lang. Da er jeg ferdig med Paris-tårnet. Eller Eiffeltårnet mener jeg. Det er lite. Så her kan dere gjøre hjemme også. Så nå har jeg gjort alt. Og disse delene ble til overs. Vi har alltid ganske mange delt til overs. Ja, takk for at dere så på.